Onsdag kunne endelig scenen klareres for triathlonkonkurransen i OL, som måtte utsettes på grunn av for dårlig vannkvalitet tirsdag. Men selv om forholdene i vannet hadde blitt bedre, var det verre med asfalten under sykkeldelen onsdag morgen. Regnvåte og delvis brosteinsbelagte gater skapte kaotiske scener da en lang rekke triatleter deiset i bakken. Norske Lotte Miller var en av dem. 28-åringen krasjet først en gang, og måtte i bakken ytterligere en gang senere i løpet. Dermed var medaljemuligheten definitivt over, og litt etterpå brøt hun konkurransen.